Er du på, Felix? Jeg tror det. Nydelig. Faen, det er digg at det begynner å bli sommer nå, kan jobbe ute. Ut! Quick fix, lage noen kaffebord. Har fant noen kaffebordbein, så da har vi et mission for dagen. Hvis du har lyst til å lære deg å lage et epoxy kaffebord, så er det her dagen din. Det er bare å følge med nå. Det blir nesten en liten how-to-video der. Jeg tenker vi tar en tusj. Så lager vi 2 former som er sexy på det her, som vi skjærer ut. Og lager 2 kaffebord med 3 bein. Da tror jeg som er rundest av oss skjærer ut denne runde, så kan du som er litt skeiv og god skjære ut de litt tilfeldige formene, Felix. Hva tror du om det? Høres ut som en plan. Den der rundingen der kunne jeg jo like gjerne tegnet på Frion da. Jeg er jo en av de i Europa som er best til å tegne perfekte rundinger. Se på det her. Helt rundt. Felix, prøv du. Tegn en perfekt runding. Faen, den var mye bedre da. Helvete, ass. Eller skal vi prøve med en helt sykt dustform? Med masse wobblestrekker rundt hele. Det var kanskje en råere kaffebordform. Tyggisform. Det er funny. Spørsmålet er bare, vil du ha et så crazy kaffebord, eller vil du ha et rundt? Du vil kanskje bare ha et rundt clean kaffebord? Hva tenker du, Felix? Jeg tenker at hvis en kunstner har laget kaffebordet mitt, så vil jeg ikke at det skal være rundt. Interessant. Hvis Levi lager det, da kan det være rundt. Godt poeng. Nydelig. Sitter den rett i magen på noen. Det ble bra. Det er bra. Vi brukte noe sort valkurmat, fordi vi hadde det i rester av det fra et annet prosjekt. Men du kan jo bruke hva slags som helst. Treplate, MDF eller hva du vil da. Men MDF er bra, fordi det vrir seg ikke. Det er jo helt dødt materiale. Det lille hjulet her blir kalt for sutrehjulet. Det gjør ikke det, jeg bare lurer folk, ikke sant? Det er sånn mekaniker-joke da. Så du får folk til å gå på dellager og spørre om feil deler og feil verktøy og sånn. Sutrehjul! Du gikk på den! Gå hjem og grin da! Proft. Sexy, ser ut som en Jackson-gitar. Yes, sir. Jævla rått. Så, nå er de runde og fine. Og nå kan det egentlig bli bare søle epoxy over hele og skru på beina i morgen, så er det ferdig. Skal vi gå inn og lage noen syke swirls? La oss gjøre det. Eller noe marmorisering, eller som Kai Svem sier, ådring. Det er det de kalte i gamle dager. Få maling eller ting til å se ut som marmor. Ådring. Det er veldig mye MDF-støv på linsa til Levi, du burde vaske den. Det var halvhjertet her, forsøk. Veldig bra saget ut. Kunne nesten ikke gjort det bedre selv. Bare nesten. Ikke helt god i fløyta ennå. Felix har jo basically fått hele seksualundervisningen sin innom interweb. Riktig. Hardt å være en zoomer. Det fantes jo ikke internett når jeg var liten, så vi stakk jo på Narvesen-kiosken på Bekkestua, for der var det en egen bladavdeling. Det var jobb, du måtte jobbe litt for å finne ut av hvordan verden funker. Ok, du går og kjøper en banan, oppholder hun dama, vi går bak der, stapper hele masse blader opp i buksa, rett hjem. Så vi trenger noe å farge epoxyen med. Det er mange triks når du farger. Du kan kjøpe
forskjellige pigmenter, pulverform. Du kan kjøpe det i translucent væskeform og blande det i epoxyen. Kommer an på om du vil ha gjennomsiktig eller ikke. Hvis du skal blokke ut farger, lage solide farger, så kan man til og med bare bruke akrylmaling. Du må ikke ta for mye, for det herder ikke epoxyen, men litt akrylmaling farger veldig mye epoxy, og da kan du lage kule farger. Vi skal gjøre en slags enkel marmorisering. Så da tror jeg vi bruker akrylfarger først og fremst i dag. Har du egentlig sånn vanlig kunstting også? Sånn kull og blyant og viskelær og... Jeg har det, men jeg bruker det jo veldig lite. Jeg liker jo å tegne med tusj i blyant, liksom. Men jeg bruker ofte forskjellig husmaling når jeg maler. Det er fordi det er dritbra maling. Den skal jo stå ute i 10 år uten å falme. Stikk det på kem og bli lurt! Eller lur hele systemet og mal med husmaling. Altså, det blir litt sånn... Du lager jo ikke bedre kunst for om du bruker dyr maling. Er det noen som tror det? 2 til 1, 2 deler resin, 1 del herder. Veldig. Hvis ikke herder. Vi kan lage den her med kanskje hvit og noe mintgrønn eller noe sånt. Hvit og så lyseblå. Ja, det er fett. Skal jeg gå etter flammekasteren selv? Nå er det om å gjøre å ikke søle på den andre, da. Ja. Sånn som på den der. Ja, du sølte her, Felix, på første runde. Du sølte der på første runde. Jeg sølte der. Så tenkte jeg at da kan vi jo lære av det. Ja. Sikkert lurt det. Det er en smart måte å... Hør på Nico, som de sier. Oi, jeg sølte. På den. Å, fy faen, var bra ikke det var ferdig nå. Er vi på? Vi er på. Jeg pyntet meg i dag. Ok, let's go. Nå skal vi sjekke ut hvordan det har gått med bordene som ligger til herdet i natt. Ewa! Ewa! Touch. Trikset er jo å kjenne litt touch. under før du kjenner oppå. Og så er Alltid det oppå sånn at først. selv om epoxyen er helt tørr, så får den lettere riper de første dagene. Så det er litt egentlig bra å ikke overkille hvor mye man drar hånden på toppen. Men det her ble jo veldig bra da, Felix. Veldig kult. Se hvor speilblank og flaten er. Så er det noen som har kontroll på epoxyen, ass. Vi kan legge bare litt stoff ned inne, snu det på hodet og skru på noen bein. Vi har noen sånn passe stygge kaffebordbein liggende, som var grunnen til at vi lagde disse bordene, så bare skru det på. Skal vi gjøre det med en gang? Ja. Hva skal bordet hete? Hæ? Det runde kan hete Crystal Meth. Det runde bordet? Ja, det blå og hvite. Det er blått. Crystal Meth. Det er så jævlig dumt navn på et kaffebord. Det hvite og blå heter Crystal Meth. Hva kan det her hete da? Paracetamol. Paracetamol kan det. Paracetamol. Det kan det hete. Paracetamol. Oxycontin. Oi, Gjør som på Ryanair. Nei, det ble veldig fint da. Det blir veldig kult. Og vi lar dripsa være da. Så ser man at det er custom. Her er bra. Kanskje for en James? Så at du får litt lys på seg. Bra jobba, boys. Jævlig fett. Så nå er det bare å dra hjem og lage ditt eget. Og
Og det som ble veldig fint med denne her også, at når du bare har 3 bein, så kan ikke bordet bli skjevt. Det det som trikset. Aldri lag bord med mer enn 3 bein. For da vipper de aldri. Hva tror du om kanskje bare ha 2 bein på dette bordet? Da tror jeg det vipper litt. Jeg skulle teste deg. Så her så veldig luksus ut. Veldig. Hva skal det hete det bordet her, Felix? Bubblegum? Syre. LSD. LSD skal dette. Det 70-talls rockegitar LSD. Perfekt. Hva skal jeg gjort uten det? Nei, jeg vet ikke. Plutselig hadde dette bordet endt opp med å hete rockegitar. Dette bordet heter LSD, som en medisin slash et hallusinasjonsdrug som ble misbrukt på 70-tallet, når rockegitaren i tyggisform kom ut, som dette bordet her ligner på. Oi, oi, oi! Hva fant du på det siste beinet? Brukte vi kappet fra kanten på bordplata til det siste beinet. Det ble gøy, det da. Det nesten så du får lyst til å begynne å spille på bordet. Jævla fett med de crazy formene. Det der synes jeg det kuleste. Det lilla var min favoritt. Og så blå på andre plass. Jeg liker det blå best. Hvis noen lurte. Jeg fikk lyst på det selv, jeg. Det alltid bra når du får lyst til å ta med deg kunsten din hjem.